er på plass, så kan jeg erklære vorspielet til Eurovision Song Contest for åpnet. Velkommen skal dere være igjen til Adresse Basel. Ja, vi sender som dere vet Kyle og Alessandro til Sveits for å konkurrere i verdens største musikkonkurranse. Men hva slags låter sender våre motstandere? Det skal vi heldigvis få svar på den neste timen. Vi skal nemlig evaluere årets bidrag. Og gruppa som skal til pers i kveld og si hva de mener, det er Ingeborg Heldal, Victor Sotberg, Sandeep Singh og Pernille Haaland. Jeg har veldig troa på dere som gruppe. Vi kan begynne med deg, Victor. Du har vært Eurovision-fan lenge. Veldig lenge. Og har evaluert Eurovision-musikk tidligere også på YouTube i 2019. Ja, blant annet. 2018 nå. Ja, ikke sant? Da hadde du sånne reaction-videos hvor du så musikken og reagerte, som er veldig populært. Men jeg har funnet et klipp hvor du faktisk evaluerer Duncan Lawrence sin Arcade som vant. Foran Duncan Lawrence. Det har jeg. Hjemme i din stue. Yes! Hvordan i alle dager skjedde det? Nei, altså... Jeg fant den bare på Grindr, da, og så fikk jeg den inn i... Ja, det er ikke verre enn det. Det er ikke verre. Jeg fortjener en applaus. Veldig bra. Ja. Altså, det er ikke så vanskelig å få tak i de artistene, men han endte opp hjemme hos deg, og så kan vi se hvordan det... Jeg bare stadig. That's so funny. I'm actually a little embarrassed. Don't be embarrassed. You're called Weird Norwegian, so you should never have to be embarrassed. Right? No. This is just cute. This is not weird. Så jeg rødmer litt bare vi ser på det. Jeg blir sånn, Men da sier jeg, som Duncan sa til deg, you're so cute. Det var god stemning. Men er det sånn du skal evaluere i dag også? Wow og Ja, bare Wow, og gåsehud, og... Ja. Jeg blir drevet av følelser, vet du. Ja. Så det blir fort det, altså. Så sier du poengene sine sånn, Ja. five stars. Ja, men det er godt å ha deg på plass. Pernille Haaland, du er stand-up-komiker. Skriver også for Humoretaten her på NRK. Hvordan havna du inn i denne konkurransen sånn interessemessig? Du er så stor fan av Eurovision, men jeg var litt uheldig. Jeg vokste opp i England, hvor de ikke tar det seriøst. Ok? Og det er litt stress hvert år. Når du vokser opp i England, så er det alltid litt sånn, oh no, there's Eurovision next week. We need to find someone. Anyone. A D-list celebrity. Let's just send them over. Show up. Og så er det jo litt det er jo blitt en sånn humorforestilling, fordi at du har en programleder, Graham Norton, som er jo ganske sarkastisk og ganske slem når han kommenterer på sangene og artistene, og så sier han ting som there are 39 countries competing and luckily 14 were eliminated in the semi-finals. Han er helt grusom. Så jeg skal prøve å være veldig norsk i kveld og veldig hyggelig og gjemme briten. Ja, men du skal jo også si hva det med. Absolutt, jeg Kan lover. ikke ta det britiske helt ut av det. En Victor. Sandeep, du har jo vært med her tidligere. Ja, det er vel tredje gang. Ja, er tilbake, det er vi veldig glad for. Sånn erfaringsmessig, har du en tendens til å forandre mening når du hører på Eurovision-låter, eller er du bastant og holder det du sier første gang du hører låta? Som regel så er magefølelsen min ganske on point, men jeg tror den låta jeg elsker aller mest fra Eurovision fra de siste si 5 årene, var en låt som umiddelbart ga meg en litt sånn, hva er dette her for noe? Men andre gang jeg hørte den, så ble jeg enda mer interessert. Og nå, i dag, så er kanskje Goa Shum fra Ukraina min favoritt-Eurovision-låt, altså ever. Den spiller jeg. Jeg spiller den når jeg spiller ute, jeg spiller den hjemme når jeg er alene og bare vil danse selv. Det er... Så der snudde jeg. Det blir spennende å se om du forandrer mening i kveld også. Ja. Ingeborg, der sitter du. Det er det sikreste vårtegnet. Å ha Ingeborg Heldal i studio i Adresse, det må jeg si. Så Ingeborg Heldal er nå med, er det 12. eller 13. året på rad du har vært med? Det er vel kanskje da det 13. året. Jeg er jo vond å bli kvitt. Det har det vist seg. Fortsatt interessert i konkurransen? Fortsatt kjempeentusiastisk til alt som har med Eurovision å gjøre. Og flaks for meg,
Nye låter å evaluere hvert år. Jeg blir ikke arbeidsledig. Det er alltid en jobb å gjøre. Godt å ha dere på plass, men det er flere som skal si sin mening i løpet av kvelden. Vi har med oss en folkejury også i dag, som består av Ida Marie fra Bergen, Aksel fra Oslo, Ifechi også fra Oslo, og leder av folkejuryen som er med oss hver gang, Jim Ødegaard Pedersen er også med. Velkommen! En nydelig bukett som har meldt seg til tjeneste, og Ida Marie, du har faktisk vært i Eurovision, ikke på scenen da, men som publikummer, i 2023. Hvordan var den opplevelsen å være i Liverpool? Altså, det var helt magisk, og jeg reiste alene til Liverpool, og jeg fikk venner fra første sekund. Og det var en uke fylt med musikk, dans, glitter, og jeg endte opp med å få venner fra hele verden som elsker Eurovision. Så det var helt fantastisk. Og så har vi også med oss Aksel, du er DJ. Ja, stemmer. Jeg spiller plater rundt på barer og diskotek. Så da går det mye i baleariske rytmer og verdensmusikk fra alle verdens hjørner. Og selv om det ikke er så mye Eurovision-musikk i settene mine, så er det en og annen deep cut som får plass. Som du sniker inn, ja. Men hva er det ved denne konkurransen som du elsker? Nei, altså jeg liker jo all type musikk, egentlig. Jeg kan sette pris på det meste. Og på denne tiden av året så er det Eurovision som jeg hører mest på. Og ja, resten av året så er det annen type musikk. Så veldig hyggelig å være her og kunne dele med denne interessen også. Ja, vi er veldig glad for at du er her. Og Ifechi, din interesse for Eurovision starta litt ved tvang. Du ble tvunget til å se på. Det er jo greit å være ærlig på det. Når man er 7 år, så er det kanskje ikke det første man vil se på er Eurovision, men jeg likte det jo etter hvert, men ikke i starten. Da ville jeg heller se på noe annet. Men hvem er det som fikk deg til å se på dette? Altså, det var mamma som likte det veldig godt, og så måtte jeg også like det, og nå liker jeg det. Så det Altså, det er en gladhistorie til inspirasjon for alle som ser på som har barn. Og Jim, også hyggelig at du er på plass og skal si din mening underveis. Her ser dere menyen vi skal igjennom i kveld, for det er greit å forberede dere litt på hva dere har i vente. Og som vi ser, vi starter med Island. Og de sender i år 2 brødre til Eurovision på 20 og 21, med det jeg vil kalle klassisk overtenning. Sjangeren er heldigvis partymusikk, så det passer jo sånn sett bra. Flaks for Island, dette er Vibe med Roa. Ég ekki enda búin að missa allt, en við setjum seglum upp og höldum aftur af stað. Róði hér, róði þar og í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af. Róði hér, róði þar og í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af. Róði hér, róði þar og í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af. Róði hér, róði þar og í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig af. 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 Ja, det skulle dere sett, for under Island så var det fingre både fra deg, Ingeborg, og også fra deg, Pernille. Og også denne formen for klapping. Det virka som dette traff noe. Jeg vet ikke om det traff noe, eller jeg bare følte at jeg var på russetreff ombord Kaptein Sabeltann. Det er jo mye, jeg blir litt sånn, når jeg ser de to, så lurer jeg på, hvor er foreldrene deres? Så det var mye trøkk. De ligner veldig også. De er jo bare vanlige brødre, men de ser ut som tvillinger med
litt høydeforskjell. Og det er jo lov. Ja, det føles litt ut som Markus og Martinus Ja. på amfetamin. Ja. Her. Og nå har jo russemusikken på en måte vært en såpass viktig del av norsk kultur. Jeg liker at det skjer en kulturell utveksling mellom Island og Norge fortsatt. Ja. Men at de hopper på den trenden liksom 8 år etter at den døde, er jo litt utypisk, fordi Island er som regel på en måte veldig trendy og nesten kredible i formene de velger, artistene og sjangerne de begir seg ut på. Så dette er litt sånn utypisk, det med å gå for noe så harry. Men ja, jeg er ikke så imponert. Det er ikke så, som jeg pleier å være av islandske bidrag. Victor? Altså, der føler jeg de bare kauka meg i trynet hele låta. Jeg føler at jeg har spist en folkesang, en sjømannsvise, en russelåt, og alt det miksa seg sammen, og så har jeg fått et seizure, og så spyr jeg det ut. Og det er denne låta her. Men liker du vanligvis litt sånn russemusikk-partylåter? Jeg er vel kanskje ikke megafan av Jeg er glad i en god partylåt, Ja. men ikke kanskje russemusikk-partylåt. Nei. Nei. Og så det her blir ikke i min ballpark i det hele tatt. Men disse gutta her, de har så koselig tekst. Ja, for det er jo ikke grovt i det hele tatt. Nei, jeg måtte jo oversette litt, og der er det litt sånn, i et sted så sier han liksom, jeg har på meg vest med belte og vasstette sko. Det setter jeg så pris på da, at de er liksom, det er røddige gutter, de skal ut på sjøen, de kler seg godt. Det er mulig at dette sølvtøyet de har på seg da er vannavstøtende. Det er jo litt som oss trøndere som sier det blir ikke fest uten skinnvest. Nei, det er akkurat det de har tenkt. Det er det de har bare tenkt. Og det kan vi sette pris på. Det er jo egentlig en hyggelig vise. Det er en koselig vise, pakka inn i en grov russelåt. Men en litt overraskende nyhet fra den kanten er jo at de har et favorittprogram som er norsk. Som de har sett på. Nei? Det er ikke det her. At jeg trasher dem så jæklig. Bare ser deg på det. Ja, men klart de ser på dette Men her. alle har lyst til å ser se på dette. Ja, men alle... Du har evaluert Duncan Lawrence hjemme hos deg. Ja. Jo, men da likte jeg det jo. Ja, det er Nei, men det har vært bannlyst fra både Spania og Serbia i flere år. Ja, jo, de ser på. Så de bare, ser på. ja. Det ser de på, men det er ikke det som er favorittprogrammet. De er kjempefan og ser hvert år Jul i Svingen. Nei, ikke sant. Ikke sant. Favorittkarakteren er Nure. Nei. Og da blir du enda skjønnere, da. Ja. Åh. Nå gikk de opp. Jeg vet hva de gjorde det for meg også. Ja, man har sånne ting litt å si, for dette er tradisjon. De viser jo Jul i Svingen også på Island. Det er klart det har noe å si. Vi er jo bare mennesker. Vi blir jo påvirka av gromme historier knytta til deltakerne. Ja, Når og de ikke- sitter der og elsker Nure, så kjenner jeg da skal vi opp i hvert fall ett, kanskje to. Nei, vi skal glede oss over at de har kommet seg såpass langt til Eurovision Song Contest, og så får vi se hvordan det går i semifinalen. Men vi tenker vi skal gi litt poeng, vi. Da tenker jeg vi tar og starter med Victor, som kan gi poeng til Island. Du er spent, Og det med at de følger med på dette programmet og får med seg din evaluering, det skal du ikke tenke på nå. Vær så god, Victor Sotberg. Da gir jeg hele 2 poeng, altså. Ja. Oi. Det er kjempestart, Ingeborg. Nei, litt snillere enn Victor skal jeg være, så da skal de få 5 poeng. Det var mye. Ja. Så tenker jeg at du kan fortsette. Gi Jo, ok. poeng, Pernille. Jeg er jo en blanding av dere to, da, så jeg sier 4 poeng. Ja. Jeg lir innsatsen, men jeg får se om de klarer å seile skuta over og havne stødig på poengtabellen. Jeg vet ikke, men jeg gir 4. Ja. Sandeep? Utgangspunktet mitt var 1 poeng. Men så ble jeg litt smigra av at de liker Jul i Svingen. Så det blir 1 bonuspoeng. Og så syns jeg at det er litt forfriskende at Island sender noe så hjernedødt. Så det blir et ekstra poeng for det. Så 3 av 10. Ja, det Nei, 3 av 12 raus. Hvis du begynte på 1. Ja. Ja, topp det. Da skal vi sjekke inn og høre hva folkejuryen syns om Veib. Ida Marie, tanker om Island i år? Altså, jeg liker Sørlandtrekkene deres, så Ja. kjør på, sier bare jeg. Og denne låten fenger meg med en gang. Og så lenge du får meg til å danse, så får du 8 poeng. Oi! Wow. Og det syns jeg var veldig hyggelig, da, med tanke på at de kanskje ser på. Aksel, hva syns du? Nesten alt med et bidrag irriterer meg.
skal få plusspoeng for modulering, at de synger på islandsk. Og så jeg et grønlandsk flagg i musikkvideoen. Så da blir det 3 poeng. Ja, det var godt observert. 3 poeng. Ifechi, hva syns du om dette? Ga det deg noe feststemning over hodet? Nei, altså, jeg syns den er veldig irriterende. Ja. Og etter 2 sekunder har jeg hørt egentlig hele sangen. Så jeg gir 1 poeng til hver bror, så det blir 2 poeng. Det er hyggelig. Skal være jevnt. Og helt til slutt, Jim. Ja, det er ikke en vibe som treffer meg i det hele tatt, det her, altså. Jeg synes det blir litt sånn... Det blir for mye Møllerstrand på disse gutta her. Men 5 poeng, fordi de skal ha for den deilige avslutningen. Bare hør på den en gang til, dere, folkens. Den er verdt 5 poeng. Og da viser... sangen slutta med det? Ja. Ja, da ble det 32 poeng til Island, og vi skal videre til et spennende land som dere sikkert ikke har besøkt ennå, vil jeg si. Montenegro. Ikke noen... Nei, men det er på lista, si. Ja. Uansett, de er tilbake og har hatt 2 års pause fra Eurovision på grunn av økonomi, men nå gjør de comeback i konkurransen med hun som kom på 2. plass internt. For det ble nemlig noe rør med de som vant. Det viste seg at de hadde spilt vinnerlåta Clickbait før de, på en festival i 2023, som jo ikke er lov. Så da gikk det fra sølv til gull for Nina Sisik for Montenegro. Det er sant. Budi se noć koja je kriva, umorne oči, trlja vestida. Hoće li doć, ili će da snima, zora rujna, rane da vida, gdje su sad svi iza sumeđa. Pletu vijenac od cvijeća, nasmi se, izdrži sve, proći će. Izdrži sve, proći će, nasmi se. Proći će, nasmi se, izdrži sve. Nestaće, prestaće, a kada će? Dobro došli meni vi na predstavu o ljubavi. Kako si ti, da li si dobro? Gdje su sad svi čisti pred Bogom? Ko da su njeni, stoje bez riječi. Oni što tu su, ozuju u sreći. Lica su im crvena, tugom krpljena. A ko mi je kriv? Nasmi se, izdrži sve, proći će. Izdrži sve, proći će, nasmi se. Proći će, nasmi se, izdrži sve. Nestaće, prestaće, a kada će? Dobro došli meni vi u hotel mojih slabosti. Dobro došli. Det var kraftige armbevegelser fra Montenegro. Velkommen til mitt hotell av svakheter, synger hun i teksten. Var det noe som skjenket deg? Og så er det samme som Triana. Velkommen til Paradise Hotel. Ja, det var, ja, Du har jo det samme. Det er jo Bevegelsene. det er også et hotell av svakheter. Ja. Det er Den er god. Nå var du god. Det er helt stille i båten. Ja, jeg tror det var greit. Nei, men det må jo være greit. Det må være greit. Ja, det originale hotellet av svakheter har vi allerede sett. Det er jo en del svakheter i låta også, men prøv å trekke fram det positive først, da. Ja. Så er det jo litt sånn tekstbok, bruk av armer for å fremme budskap. Altså, jeg tror nesten aldri jeg har sett armbevegelser som har vært mer fintuna. Altså, det var alt. Det var der, kom til meg. Å nei! Altså, jeg sa til Victor underveis, det er sånn du henter folk på Grindr. Altså, overtydelig kommunikasjon. Kom hjem med meg. Å nei, jeg har ombestemt meg. Men det liker dere, disse Men jeg følte at jeg er helt enig. Jeg følte hun kunne vært den mest seriøse flyvertinna. Ja. Men med litt sånn nødutsagn, belte, oksygenmaske. Det var det jeg følte liksom, så stødig og så illustrert, og det synes jeg var veldig bra. Jeg følte liksom hun kunne lande oss ganske trygt nede på poengtabellen. Ja, du føler at hun har kontroll?
Jeg føler hun har Veldig. kontroll, jeg stoler på henne. Men jeg vet jo ikke hva hun synger om det er liksom kjærlighetssorg eller høye strømpriser, det vet jeg ikke. Men jeg blir revet med da. Jeg synes hun har en dyp røst, det skal hun ha. For det er jo noe veldig mystisk med det. Jeg får jo veldig sånn James Bond-låt, bare telenovella. Telenovella James Bond. Men akkurat som en James Bond-låt så føler jeg liksom, jeg vil bare høre denne låta mens det er liksom sånn rulletekst med liksom noen Bond-piker som danser og noen pistoler som skyter og sånne ting. Det er ikke Sean Connery som spiller James Bond i denne filmen. Nei. Det er Timothy Dalton. Det er sånn det er. Og jeg er helt enig med Victor, fordi det er i en Bond-låt så er det på en måte ikke låta som skal gi deg action. Action kommer rett etter at den er ferdig. Og det er litt den låta her også gjør. Det er jo mer bevegelse i armene hennes enn det er i låta, dessverre. Jeg får ikke helt med meg hva hun selger. Og jeg tror ikke at det bare handler om... For man hører jo mange ganger i Eurovision-sammenheng på låter på språk man ikke forstår, som fremdeles treffer. Men da må historiefortellingen også komme gjennom melodien og låtstrukturen, og den her er så ensformig at jeg føler at den er på stedet hvil hele veien. Den tar meg ikke på den reisen jeg føler at den lover i starten, og da blir det litt kjedelig. Men jeg synes liksom, sangen bygger ikke opp til noe. Altså, det er ikke noe sånn modulasjon, og det er ikke noe sånn... Kunne du i det minste tatt ut hestehallen? Bare altså et eller annet, at noe skjer, skjønner du, men jeg liker et eller annet. God idé. Så jeg vet ikke, men jeg synes jeg mangler en sånn pow mot slutten. Det er jo alltid litt gøy. Det fikk vi ikke. Vi kan begynne med deg på poengsiden, Ingeborg. 5 poeng. Til Montenegro. Victor? Vet du hva? Jeg har vært litt revet av de her armbevegelsene hennes og hennes sterke passion, så jeg tar den 6, altså. Ja, men nå er det bevegelse oppover. Sandeep? Jeg synes ikke at den låta her er så mye annet enn bare svulstig, men likevel så likte jeg den bedre enn Island, så det blir 4. Pernille? Jeg tar en 5 med henne, altså. Den synes det var stødig, og heier på Montenegro. Montenegro skal få poeng fra folkejuryen også. Jeg vet du er positiv til konkurransen, Ida Marie, men er du positiv til denne låta her? Altså, vanligvis så liker ikke jeg ballader så veldig godt, men jeg synes denne her er fin, og jeg setter pris på James Bond-preget. Og at hun synger på, er det montenegrisk det heter? Det høres flott ut for meg, det. Ja da, men med det så sliter jeg også litt med å forstå hva låten handler om. Men han er fin, så 7 poeng. 7 poeng. Falt dette i smak hos deg, Aksel? Det blir litt i dramatiske laget. Jeg synes hun synger bra. Fin kjole, fint lys og alt det der. Kan liksom ikke ta henne på det. Men samtidig, det er ikke akkurat Serbia 2007, Maria Serifovic, Molitva dette her. Så skal få 4 poeng. Ja da, litt ned. Og Ifechi, hva gir du til Montenegro? Altså, jeg blir hypnotisert, og jeg vil veldig gjerne være med, men jeg venter på å få være med. Jeg venter på invitasjonen. Så det blir liksom, den er ok, så det blir en 4. Ja da. 4 fra deg også, og så Jim, klinker du det opp eller ned? Vi skal litt opp, altså. Jeg liker at hun inviterer til følelseslivet sitt. Historien er sterk, hvis man bare gidder å finne ut av den. 7 poeng. Hvis man bare gidder å google. Da ender det med 42 poeng til Montenegro, og vi skal videre. Neste land ut er Aserbajdsjan. Og nå skal vi hilse på gruppa Mama Gama, som er en trio kjent for å mikse moderne pop med tradisjonell folkemusikk. Og de blander også nytt og gammelt i musikkvideoen også. Her skal dere få ny teknologi, roboter og generelle dataredskaper i møte med etniske instrumenter og noen gamle Eurovision-deltagere, blant annet tvillingene Tural og Turan, som deltok i 2023. Dere husker dem? De dukker opp noen sekunder i denne videoen her. Jeg er litt usikker på hvorfor. Men samme det. Her er Aserbajdsjan. Rhythm pulls me up, don't know where to start. You electrify, never felt so high. Every glance you're giving, every move
in the air that makes me fall for you. The way I do, way I do, way I do, way I do. No matter what you do tonight, I wanna run with you. I wanna run with you. No matter what you do tonight, I wanna run with you. I wanna run with you. Ja, det var Aserbajdsjan og en trio som neppe kommer til å ha problemer med å koble seg til wifi-en på hotellet i Basel, for maken til datahender. Det er alt datautstyret i hele Aserbajdsjan. Video. Og hele tidslinja. Altså, det er så rått. De stapper inn en sånn gammel floppy-disk, og vips, så har de en robot. Ja, rett og slett. Ja, det var fantastisk. Men videoen er jo en ting, men musikken sitter man og tenker at man har hørt dette før, Sander? Ja, det kan jo minne om en del greier både fra Pharrell og Justin Timberlake og Daft Punk, ikke minst. Ja, noe Get Veldig Lucky Get Lucky. Ja, veldig. Men jeg slutta jo å følge med på låta etter hvert, for jeg ble så opphengt i the visuals. Ja. Som, altså Først så ligger den her jeg vet ikke hva han er en sånn KI-generert gresk servitør til å bli kvitt med. Og så blir han en sånn jeg vet ikke, en sånn skater-rocker-biker-fyr på slutten der. Og nei, altså veldig irriterende stemme, det husker jeg fra låta. Og at den minte veldig mye om Get Lucky. The visuals, though. Jeg gleder meg til hvordan de skal få det her til å se ut på scenen. Men tenk hvordan de kan liksom dra med seg all verdens datautstyr og maskiner inn og gjøre det litt Altså, sånn teknologisk Ja. på scenen. Ja, jeg synes også liksom noen artister synger på sitt eget språk, og noen artister burde synge på sitt eget språk. For her var det sånn gøyale sangtekster. Det var veldig sånn the life you living, the touch I am giving. Altså det var litt sånn, det er ord som har stått sammen, men jeg vet ikke hva det sier, så du blir litt sånn opphengt i hva det han synger om, og litt sånn. Så likte jeg veldig godt den der gitarspillingen. Jeg ville hatt mer gitarspilling. Jeg ville hatt kun gitarspilling. Ja, fordi de sier selv at dette her er denne sangen viser frem essensen av Aserbajdsjan. Ja. Men det er jo blanding av SAS og teknologi, da, antageligvis. De er jo fremoverlent gjeng, det der. Ja, sikkert. Jeg føler her er bare sånn elektriske toner som hvis jeg klimprer på et sånn elpiano, kling, klang, klong, kling, pling, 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 så kan jeg lage noe lignende, liksom. Det høres ut som en ganske generisk låt, da. Altså, jeg synes det er kult. Det er kult. Jeg kan høre på radioen. Veldig radiovennlig. Men det er jo ikke noe wow her, eller det er ikke noe som det går ikke noe sted den her heller. Vi snakker om at en låt skulle liksom gå et sted og tas et sted, men det her er liksom I wanna run with you, wanna run with you. Det er liksom det en løpetur man skal på? Ja. Det er jo spring bort, kan kanskje jogge til denne løpet, kanskje det. Det vet jeg ikke, jeg løper aldri. Men da gir vi poeng til Aserbajdsjan. 2025, vær så god. Jeg likte ikke denne så godt. Jeg synes jeg gir han 3 poeng. Sorry. Det er ikke noe beklagende. Altså, jeg husker veldig godt hvordan den så ut. Jeg har nesten glemt hvordan den høres ut. Det blir 2. Nå får jeg veldig lyst til å synge den for deg. Det kan jeg gjøre. 2, ja. Wanna run with you. Ja. Ok, jeg tar det tilbake. Det blir 1. Det blir faktisk sorry! Nei, så streng er jeg faktisk ikke. Så, men dette er nok ikke en av mine favoritter i år, så 4 poeng da. Ja. Victor, til slutt. Ja, jeg hadde egentlig tenkt å lande på 4 jeg også, mens jeg tok frem et poeng. Så tenker jeg at gir dem en liten 5. Altså. Jeg synes den er komfortabel å høre på, den er radiovennlig. Da er vi i vater her. Vi skal høre med folkejuryen Ida Marie. Hva gir du til Aserbajdsjan? Ja, altså for meg blir dette en 1000 på dusin radiolåt, og jeg skjønner ingenting av den musikkvideoen. Den mister meg helt. Men jeg setter pris på instrumentaldelen, jeg også, så send det. Så jeg gir de en 4. 4, og så skal vi høre med deg, Aksel. Er det noe som skal i DJ-settet ditt i nærmeste fremtid? Nei, på ingen måte. Et flatere bidrag enn dette skal du lete lenge etter. Men skal få plusspoeng for eksotisk instrument.
Det er enig. Så da blir det 3 poeng. Ja, 3 poeng. Ifechi, skal vi opp eller ned for din del da? Vi skal litt opp. Jeg synes det er en ganske kul bakgrunnslåt. Hvis man ikke fokuserer på musikkvideoen eller noe sånt, så kan man liksom se for seg man kan trene til den, man kan lage middag. Så det er liksom en kul bakgrunnslåt, så jeg gir den en 7. Oi, men det er hyggelig. Hva sier løpegruppa borte der med hatt? Den sier at Ifechi har skjønt det. Altså, jeg er helt enig. Den her har noe som jeg også får litt sånn der, ja, den her kan jeg like, ha på i bakgrunnen mens jeg gjør noe annet. Fordi jeg er enig i at musikkvideoen, den ødelegger litt for musikkbidraget, sånn som vi skal oppleve det på scenen. Ja. Men 7 poeng skal de få meg også. 7 poeng. Og det betyr at Aserbajdsjan får 34 poeng, og nå skal vi videre til et land som jeg har gledet meg til å snakke med dere om. Er du spent? Ja. Og det er Finland og Erika Wittmann. Ok. Det øker forventningene når Victor begynner å vibrere. Ok, for hennes sceneshow og låt har blitt en snakkis allerede, og bare for å vise reisen hun har hatt rent stilmessig, så skal vi nå se et bilde av Erika fra 2016, i den perioden hun sang tango. Der skvatt du greit, veldig ryddig stil, pen pinta med krone er det vel der, og diplom. Men så har det gått 10 år da, og ting har skjedd siden det var tangomusikk som stod i fokus. Nå skal du få se på utviklingen som Erika har hatt både musikalsk og ikke minst visuelt. Her er Erika anno 2025 for Finland med Ich komme. Baby, anna itsesi mukaan tuu. Tähdet sun silmis ja mä sun päällä. Baby, ansaiset kaiken hyvän täällä. Rikkoja anna tapahtuu. Baby, voi ittees rakastuu. Tähdet sun silmis ja mä sun päällä. Baby, ansaiset kaiken hyvän täällä. Det er dette det handler om! Queen Bee. Ommarei den mikrofon! Ikke bare den ene, men... Altså, nå har det vært utbrudd her, så nå må det sies noe verbalt også, Victor. Vi kan jo begynne med deg som vibrerte, bare jeg sa navnet. Hva syns du om Finland i år? Finland er ofte god, altså, og i år også helt fantastisk. Hun her er mitt spirit animal. Hun er sjokkerende, hun er provoserende, hun synger bra, hun kan jo lage show, og alt ser så lett ut for hun. Jeg elsker overalt. Og jeg som sånn stand-up-komiker, jeg blir litt sånn, wow, altså hvor mange mikrofonstativ kan du ha på en scene? Bare aldri nok! Og hva kan du gjøre med det? Du kan ri, du kan fly, du kan stå, altså det er liksom, du kan gjøre hva, jeg blir veldig inspirert da. Altså, dette kan jo være introlåta før du kom på scenen. Helledussen. Nå kommer jeg. Nå kommer jeg. Ja, det var fantastisk. Og var det ikke kult at navnet Erika står i stor bokstav? Ja, hun sier 'jeg er Erika', tror jeg. Det er så rapper-ting å gjøre. Han selger referanser.
hun synger på en måte nesten litt sånn stadionrock-anthem. Ja. Du har en sånn nærmest sånn sovjetisk kor, men så det syntpop. Altså, det så mye ting som skjer, men hun har klart å liksom pakke det inn. Selv den der strippekongens piker-estetikken hennes, liksom, noe som tilhører 1998, får det til å funke. Det mange epoker, mange tiår som blir liksom smelta sammen, og det skal egentlig ikke funke når du blander så mange ingredienser, altså, men det der magic. Det det liksom Eurovision skal være. Og vi snakket litt grann om Montenegro, hvor vi sleit med å forstå teksten. Det jo ikke alle som kan finsk heller, men ikke komme. Har dere noe annet? Hun synger bare det. Hun synger bare det igjen og igjen. Nei. Nei. Jeg synger ikke bare det. Nå henter jeg fram telefonen. Ja, jeg måtte google teksten, da, fordi det så mange ting her. For det første så forstår jeg hvorfor finnene år etter år blir kåret til verdens lykkeligste folk. Og det jo på grunn av dette. Gærne folka. Dette driver de med. Og hun synger «Ich komme», hun synger også «Jeg heter Erika», «Du har stamina». Det kjempetekst. Det gjentar hun mange ganger. «Gi slipp og la det skje», sier hun. Og så begynner det å bli interessant. For da sier hun «Slipp den, ta den med. Du har stjerner i øynene og meg på hodet. Oi, baby, du fortjener alt godt. Slipp den og la det skje. Jeg glad jeg ikke skjønner teksten, men Og vi må også innom Finland, ikke bare sender de Erika, som antageligvis kommer til å gjøre veldig bra i Eurovision, men de har jo også Kai som representerer Sverige, så det kan jo bli en veldig, veldig god plassering for 2 finske artister i årets finale. Hva tenker du, hvor lenge det til vi ser seieren og kan dra til Eurovision i Finland? Jeg håper på finsk aften i Basel. Men da må vi oppsummere det med poeng. Ingeborg, du kan begynne å gi. Vet du hva? I det feltet som i Eurovision 2025, så dette en 12er, altså. Erik. Det Og kveldens første 12er, og så Victor. Det blir så klart en 12, fy flate. Den dama her. I'm all for her. Pernille. Jeg tror denne sangen kommer til å bli brukt masse i fremtiden, blant annet på styrketimer på Sats. Så Sats gir 12 poeng. Nei, jeg synes både Windows 95 Man og Cha-Cha-Cha har fått verdige arvtager her. Det blir 12 poeng, altså. Finland gode. Da skal vi slippe til folkejuryen og se om dere følger opp med lik entusiasme. Ida Marie. Ja, altså jeg digger måten hun dominerer denne scenen på. Og jeg liker starten på låten, men dessverre for meg når hun kommer til denne «Ich komme», så blir det litt sånn, den delen kunne gjerne vært litt hardere, sånn som starten. Så av meg så får hun det hun må ha. 6. Aksel, hva synes du? Nei, det et kraftfullt bidrag med mange inntrykk. Det var veldig skjønt oppsummert, Aksel. Kan selvfølgelig bli litt voldsomt for en enkel gutt fra Sandefjord. Men for all del kjekk jente. Så blir 8. En 8, så vi litt ned i Petri. Det var bare 12 herfra. Hva gir du til Finland? Jeg liker at hun veldig selvsikker, og jeg blir veldig revet med. Men jeg kunne ønske sangen var litt bedre. Men jeg gir 5 poeng for at hun veldig selvsikker. Ja, der vi. Dere litt mer moderate, men så har vi deg da, Jim. Altså, du var jo der. Jeg var og så i den dette skje. salen. Ja. Og hvis hun tar med seg bare så mye av det hun viste av tilstedeværelse på den scenen til Basel, det blir et enormt klimaks. Det en garantert 12 for meg. Og da det Finland opp med 79 poeng. Gratulerer med det. Og fra Finland som bjuda på, så skal vi nå over til Kypros. Og de har en hemmelighet. Låta heter nemlig bare «Hysj». Altså en sånn, ikke si det til noen lyd. Og teksten den består av en rekke hint om hvem sangen handler om, som visst nok skal avsløres på scenen i Basel. Det litt sånn Maskorama-aktig dette her, spillinspirert, og litt norsk også, for den nemlig skrevet av de norske låtskriverne Lasse Mitsian Nyman, Linda Dale og Elsie Bay. For Kypros, her Theo Evan med «Hysj». I've got
Ja, låta heter Hysj. Det en hemmelighet fra Kypros i år. Altså, den her bygd opp veldig annerledes enn andre låter, for det da ledetråder som skal avsløres på scenen i Basel om hvem denne personen Blir du fanget av en sånn introduksjon til låt, Sander? At det de lagene der med at det en gjettekonkurranse inn i låta? Nei, altså jeg setter på Maskorama hvis jeg har lyst til å se på noe sånt, men det som fanger meg jo at dette her jo lyden av mine formative år, lyden av tenåra mine, liksom ungdomsklubben på slutten av 90-tallet, tidlig 2000-tallet med transmusikken. Så det en del ting med estetikken i låta som virkelig treffer. Men så jeg splitta, fordi jeg synes ikke at selve låta i seg selv, vokalpartiet ikke bra nok. Det første jeg tenkte jeg hørte var, her det noen som prøver å kopiere Nemo, fjorårets vinner. Enig. Men så sa jo du at det samme... Det samme låtskriver, Samme låtskriver, så da maker det sens. Ja, Linda og Lasse som skrev for Nemo og norske, og skriver også for Kypros da. Samme Elsie Bay. Jeg synes låta på sitt beste i det pre-choruset, rett før hooket treffer, for da det på en måte flytende og litt mer behagelig i møte med den hektiske takta og trans-syntene, og så blir refrenget for masete, det blir for staccato, hvor man skulle ønske det var legato, altså litt mer flytende. Men jeg hørte den live da. Det et klipp på TikTok der den har sunget det her live, i hvert fall liksom selve den der veldig høye biten, og han nailer det, så vocals on point, men ja, da bevegde ikke den seg. Men de kan vel ikke skrive en sånn låt og så være i tvil på, eller det har skjedd før, gjør det? Jeg tenker, men akkurat der har jeg tro på norske låtskrivere, at de gjør ikke det. Det hørtes bra ut da, i hvert fall. Ja. Så jeg har litt trua. Men liker du låta? Jeg synes det kul, jeg. Ja. Og så liker jeg liksom det veldig mørke i verset. Estetikk og litt sånn. Der who am I? Jeg liker det. Jeg blir litt sånn, jeg har lyst til å dra på en skjevt utested og fest og party. Og herre, det festet til. Apropos liksom, i forhold til Island, som bare alt for mye, men herre fester jeg til. Jeg tenker at jeg glad for at kyprioter nå går ut og sier at vi gode til å holde på hemmeligheter. Det var det første som slår meg. Alle vi som har vært på Ayia Napa veldig glad. Det som skjer på Ayia Napa, det blir på Ayia Napa. It's a secret. It's a secret. Det jeg litt letta over. Jeg synes også, liksom, jeg føler når jeg lytter til den at jeg havner i en rave i en skog i Tyskland, et eller annet sted. Altså, det høres gøy ut! Ja, du føler at du med på en liten journey. Men jeg synes jeg liker variasjonen. Og som sagt, jeg synes liksom denne transebit-greia litt spennende. Det synes jeg var litt gøy. Men Kypros, nå sitter jo de og venter på sine poeng. Vi kan begynne hos deg, Sandeep. Jeg får tidvis lyst til å dra frem de gamle movesa og neonreggisen fra 1999. Hadde du neonreggis? Ja, jeg hadde sånn strikk i neonfarger rundt reggisen. Jeg skulle på fredagsklubben, lett. Og litt sånn... Hvordan var det å kysse noen jenter? Løsna strikken noen gang? Tror du virkelig jeg fikk kyssa noen jenter? Neonstrikk! Og når du så noen på andre siden av lokalet og du smilte, så var de sånn, oh lord. Altså, kallenavnet mitt var Oslo S. Det var... Men nå fikk jeg traumer i tillegg. Traumatiske. Men det minnet deg om gode ting fra barndommen. Ja, det minner meg om noen gode ting fra barndommen. Definitivt. Jeg synes ikke at, altså, låta kunne ha vært i toppskiktet hvis den hadde hatt en bedre vokal topline. Fordi det ikke vokalleveransen som problemet, det toplinen, synes jeg da. Men den drar frem nok av transmovesa mine til at jeg gir den en 7. Bra. Pernille? Jeg synes den litt kul. Og så føler jeg også liksom at jeg har vokst litt på meg, så jeg gir 10. Oi! 10 poeng. Ja, gøy. Ingeborg? Ja, jeg har klart å hause meg selv opp såpass gjennom den praten her. Så 8 poeng. Og så, du mener dette her vokalmessig brilliant? Ja, jeg synes det bra vokalmessig. Jeg liker det veldig godt. Og det vekst på meg for hver gang, så det blir en 10 for meg også. Ja, men det var bra. Jeg jevnet det seg litt ut. Ida Marie, hva synes du om Kypros i år? Ja, det en låt som definitivt har vokst på meg, og så det en låt jeg kan danse til, så da blir jeg veldig happy.
Det blir 10 poeng. Ja, bra. Og Aksel, hva sier du? Nei, jeg synes den lider litt av det samme som Aserbajdsjan, egentlig. Litt for generisk, litt lite motstand. Jeg føler egentlig ingenting. Så er det litt irriterende fyr. Så da blir det det. Det er ryddig, jeg føler ingenting. Da blir det ikke høyere, da. Hva synes du om Ifechi? Jeg synes den er veldig mystisk, og jeg har lyst til å løse gåten når jeg hører sangen. Men etter jeg har hørt sangen, så bryr jeg meg egentlig ikke så veldig mye om hvem som er personen eller noe sånt, så da blir det en 4. En 4. Jim, hva tror du? Jeg tror at dette er en litt sånn, den her kan komme høyt på listene. Fordi jeg tror at det kommer til å bli et heidundrende show på scenen, og som Victor sier, han her leverer vokalt. Ja, jeg er med på den festen her, 8 poeng. 8 poeng. Kypros endte da opp med 60 poeng. Vi skal nå over til et land du kjenner godt, Pernille. Ja, og har bodd i lenge. Vi skal til Storbritannia. For det er trioen Remember Monday som skal kjempe for britene i år. Selv kaller de seg popjenter med en liten dose jiha! Og jeg tror vi kan legge til en liten dose noia også, spesielt etter en kveld på byen, for det er nemlig dagen der påfølelsen de velger å ta for seg i både tekst og titel. Her får du What the Hell Just Happened for Storbritannia. Someone lost a shoe. I'm stealing last night's makeup. I'm waking up like, what's this new tattoo? Room is spinning, ears are ringing. Clutch my pearls like, what the hell just happened? What the hell just happened? No clue, but I liked it. 1, 2, 3. Broke a heel, lost my keys, scraped my knee when I fell from the chandelier. Oh, what a night, I don't mind. It was time to unwind and have a tea. The hell just happened? What the hell just happened? When I'm on the roof, jumped into the pool. You should do it too, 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 too. Oh, I know that I'm a wreck. What did you expect? You can blame my AAS. What the hell just happened? No clue, but I liked it. Det var mange inntrykk. Det var mye som skjedde her. What the hell just happened? Ja, det virker som du sier det samme som teksten. Ja. What the hell just happened, Sandeep? Storbritannia? Hva skjedde? Jeg gikk bare gjennom så sjukt mange følelser på en og samme tid. For det er sånn 3 sekunder så er det sånn, dette er det feteste jeg har hørt, og så, hva skjer nå? Og så, hvorfor er det så mye distortion på vokalen? Hvorfor høres det ut som Taylor Swift møter Queen? Hvorfor? Altså, det er veldig mange spørsmål som popper opp, og så, akkurat som forrige låta, vi får ikke noe svar. Får ikke noe svar. Nei, så men altså, dette her er jo... Vet du hva? What the hell just happened? Briten har prøvd. Briten har faktisk prøvd den sangen, er ikke det bra? Det er veldig bra. Men jeg synes den er kul, og jeg synes liksom også, jeg liker at det er budskap, det er bra budskap. Det er liksom, man skal ikke skamme seg sånn dagen derpå. For ingen er de 3 jentene der. Som ikke vet hva som har skjedd, eller hvor de er, eller at de er med på Eurovision. Altså, men jeg synes det var et episk bidrag, og det forventer jeg overhodet ikke. Vi har alle vært der og gått hjem. Altså, jeg har til og med, skal jeg dele en liten historie med dere? Ja, gjerne det. Jeg har jeg har en veldig, veldig kort karriere som bassist i et jenteband som var 3 stykker, som spilte punk, og det bandet het The Walk of Shame. Oppsto etter en sånn kveld, hvor du vet når man våkner på Ammerud,
18. mai, og du går hjem til T-banen, og så har du fått stappa bunaden liksom nedi strømpebuksa, sånn at den henger som en sånn kø bak, og så går du nedover. Det er the walk of shame. Så det er noe sånn syklisk over dette. Nå kommer det en ny generasjon jenter som også har gått hjem fra Ammerud med bunaden i strømpebuksa. Alle sammen. Jeg må lage band. Ja, Victor, var dette både sånn tematisk og også gjennomføringsmessig? Var dette noe for deg? Jeg synes det er gøy. Altså, jeg føler jo jeg kjenner de her tre jentene. Det er veldig gøy med de her flerstemtheten som bare bam, blæster litt i trynet. Jeg har hørt dem her før. Jeg har studert sammen med dem. Basically, for å si det sånn, her er tre musikaljenter som ikke som utdannet musikalartister. Aldri klart å komme seg til West End eller Broadway, og så har de måttet ha funnet på noe eget, og så har det blitt det her. Det er rett og slett det det har blitt. Og det heier jeg på. Så jeg synes det er kult. Jenter med litt jiha. Ja, litt jiha. Jeg hører at de egentlig synger mest country. Ja. Så jeg er jo litt skuffet over at jeg ikke har hørt noe av deres litt sånn country-feel i deres bidrag. Og det er jo en reklameplakat for britisk musikk, og det er jo som du sånn Queen-referanser, og det er jo noe britisk musikktradisjon her som du har tatt med på alvor da. Ja, Det er kjempekult. Det applauderer vi jo veldig. Vi kan jo ikke være sånn som heier på det når Armenia eller Aserbajdsjan gjør det. Vi må jo også anerkjenne når land som popkulturelt ligger veldig tett opp til oss gjør det. Jeg synes det er veldig kult at de har med liksom en Queen-hommage inni der, selv om det kanskje ligner mer på Taylor Swift enn Queen, så er den der. Og så tror jeg grunnen til at det er så lite jiha, er at de har sett Erika Ri på mikrofonen og tenkt den er tatt. Ta med noe ridning inn i dette nummeret, for det blir gjort bedre fra ikke sant. Pernille, siden dette er jo hjemland på mange måter, da kan du begynne i poeng til egen gjeng. Ja, jeg synes de var bra. Jeg synes det var... Jeg er så overrasket. Jeg gir 14 poeng. Som er kursen i dag. Da må du gi -2. Ok, da er vi enige i det. Det var greit, Marte. Gå videre. Men du gir 12 da. Jeg gir 12. Ja, det er fullt på. Ja, veldig gøy. Sandeep. Vet du hva, jeg setter pris på den variasjonen den låta her kommer til å bidra med i det store og det hele bildet. Det er deilig med flashbacks til sen 70-talls Queens. Jeg setter pris på temposkifter. Og det virker som en gøy gjeng å henge med også. Jeg er ikke superfan av låta, men jeg er likevel litt blidere, litt hakket mer bakfull enn det jeg var før jeg hørte den. Så det blir 8 poeng fra meg. Ja, men det er ikke så verst. Og så dere to borte i hjørnet. Turteldun i hjørnet. Ja, vi har blitt enige om. Nei, vi vil jo gjerne være med på denne festen og rusle hjem i grålysningen med bunaden i strømpebuksa. Vi to. Så jeg gir en 8. Ja, da var vi altså veldig enige, for jeg tenker også en 8. Jeg tenker jeg kunne vakle opp i det mansionet, jeg også, fyllesyk. Og se like vakker ut som dem. Ganske god stemning i panelet for Storbritannia, men vi må høre med folkejuren også. Ida Marie. Altså, jeg setter pris på teksten i seg selv, og jeg kan skjønne meg igjen i den. Men selve låten synes det blir alt for rotete og slitsomt, og jeg klarer dessverre ikke å høre på den. Så det blir 3 fra meg. 3 poeng. Jeg orker ikke å høre på den. Aksel? Jeg er ikke med på den festen. Sorry. Ikke med. Nei, dette er heller ikke en fest jeg ønsker å være på. Helt utslett etter 40 sekunder her, så det blir 1. Ifechi, da er vi veldig spente på hvor du plasserer Storbritannia. Ja, jeg synes jentene virker veldig koselige og hyggelige, og de har fine harmonier. Men det er en blanding av mye rart, men jeg vet ikke om det funker, så jeg er liksom midt på 3 og gir en 6. Ja da, men bedre enn de 2 andre, si! Og så helt til slutt, Jim, hvor går veien for Storbritannias del for deg? Jeg tror de havner på en sisteplass igjen i år. Jeg synes dette her er latterlig dårlig, og jeg skjønner hvorfor Storbritannia gjør det så dårlig hvis det er sånne som deg som gir 12 poeng til den låta her, Pernille. Det er 0 poeng, men jeg må gi 1.
Og samlet fikk da Storbritannia 47 poeng, men nå gjenstår det en låt. Og nå skal vi til Nederland. Og det var jo ikke sånn kjempegod stemning mellom Nederland og EBU etter at storfavoritten i fjor, Joss Klein, ble disket fra finalen. Men man må jo legge ting bak seg og da gå videre i livet, noe som også er budskapet i årets bidrag. Artisten Claude har nemlig laget en hyllest til moren, og det hun pleide å si til ham som liten når han møtte motgang. Altså, sånn er livet, tenk positivt, dette må du tåle. Her får du C'est la vie for Nederland. C'est la vie, she sang to me. Je me rappelle, j'étais petit. Oh, I was just a little boy, but I remember la mélodie, la mélodie. C'est comme si, c'est comme ça, c'est en haut et en bas. It goes up, it goes down, and around, que sera, oui sera. Me voici, me voilà chanter. 1, 2, 3, c'est la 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 vie. C'est la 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 vie. Puis c'est la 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 vie. Oh, c'est la vie en rose, la vie en noir. Oh, des joies de concert. Now we'll sing until it's over. It goes la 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 la. C'est comme si, c'est comme ça, c'est en haut et en bas. It goes up, it goes down, and around, que sera, oui sera. Écoute-moi, oh maman, chanter 1, 2, 3, c'est la vie. Det var Claude, C'est la vie for Nederland. Vi må begynne med deg, Victor, som mistet det litt. Ja, jeg vet ikke. Hva Det er bare skjedde? herregud. Jeg kjenner jo ikke til det her språket heller. Vi snakker om det å klare å vise et budskap uten å skjønne språket, og det klarer han her helt perfekt. Jeg føler jeg forstår hver eneste bevegelse han gjør, hver eneste ord han sier, hvert blikk han gir. Det her er en helt nydelig låt som bare treffer meg så sykt i hjertet. Og, herregud, jeg klarer ikke noen andre må snakke. Altså, jeg synes det er helt sjukt at en låt kan altså, det ene er at, som Victor sier, han får frem budskapet. Det skal sies, det er ganske enkel fransk, altså du trenger kanskje en halvtime på Duolingo, så knekker man koden på. Men låta kan få deg til å gråte, men den får meg til å danse, den får deg til å føle, og måten han synger den på, altså den der passion, og dansen i tillegg, altså den låta her, dette her er nesten sånn, dette er et produkt som bare er dødsbra også utenfor Eurovision-sfæren. Det her funker, tydeligvis. Vi har jo kritisert andre artister for at de mister noe som er ekte noen ganger. At en framførelse som skal treffe hardt må oppleves som veldig autentisk, og det gjør denne. Og historien som ligger bak, dette er en hyllest til mor som flykta med barna sine fra Kongo, og som da sier til sønnen, det går bra, sånn er livet, dette må du tåle. Når du setter det i den konteksten det har blitt sagt i så mange ganger, så tenker jeg at Europa i år, så må denne låta vinne. For det vi trenger nå, mer enn noe annet, det er kjærlighet og låter som får oss til å gråte og danse. Vi trenger ikke mer som splitter oss, nå trenger vi ting og låter og mennesker og stemmer som forener oss. Det er den sangen her. Så i år så må faktisk den vinne. Er du enig i hyllesten her? Jeg synes det var jo veldig sånn her, denne sangen grep jo alle, og jeg ble veldig rørt, og jeg synes han er kul, han er nederlandske Usher. Jeg synes han er dritrå, så jeg også håper han gjør det kjempebra, og hvis du vil ha mine poeng, så vil jeg gi 10
poeng, og så kan min mamma gi 2 poeng. Så da blir det Deler det med Ja, Maria. vi deler det. ok. Ja. Sandeep? Det er en låt som kan få meg til å danse og føle på den måten, får automatisk 10 poeng, men den fikk også Victor Sotberg til å gråte, så da blir det Ja. Victor, da Ja, det her blir en Er det ditt einer. Nei. Jeg har ikke ord. Det er 12. solklart 12. Ja, soleklart. Ingeborg? Ja, jeg sender kjærlighet til min mamma og alle andre fine mammaer der ute, og så sender jeg med 12 poeng. Det er 4 12-ere fra panelet her oppe, og for siste gang i kveld, Ida Marie, følger du på med nok en 12-er, eller hva tenker du om Claude? Altså, for meg så server denne låten på alle fronter, og jeg forsvinner langt inn i en danseverden og bare føler på alt, og jeg tror absolutt dette kan være en vinnerlåt, så 12 poeng. Nå er vi jo spent da, Aksel, om du bryter den gode stemningen her, eller hva som skjer. Jeg synes det er en bra låt og imponerende dansing, som vi har vært inne på her. Men det er også litt klisjéaktig tekst. Så nei, jeg ønsker Claude lykke til, og blir en 8-er. En 8-er fra Aksel. Ifechi, hva lander du på? Jeg er veldig, veldig glad i denne låten her, og jeg er veldig enig i at den bør vinne, fordi jeg tror virkelig på det han sier. Det virker veldig autentisk. Så det blir også en 12-er fra meg. Og så for siste gang i kveld, Lim, take it away. Ja, det er når man har de tre ingrediensene. Du har en stemme, en formidlingsevne og en historie. Når du klarer å levere det, som Claude klarer, så har man gjort noe veldig riktig. Og jeg tror at denne kjemperiteten, jeg tror ikke den kommer til å nå helt opp, men jeg er med på laget her. 10 får den av meg. Og det betyr sammenlagt 90 poeng til Nederland, og da har vi vært igjennom kveldens 7 bidrag, og nå skal vi da få se hvordan de legger seg på tabellen poengmessig. Som vi ser her, nederst så har vi dessverre Island også, helt i bånn, og så har vi Kypros, Finland, og helt i toppen den låta som fikk flest poeng av dere, og som dere likte aller best, og som fikk deg til å gråte, Victor. Vi snakker selvfølgelig om Nederland. Gratulerer! Til Nederland. Tusen takk til alle som har bidratt her i studio, publikum, dere i panelet og dere i folkejuryen. Så håper jeg at du er med oss neste uke også. Da blir det nytt panel og nye låter. Programmet legges ut i NRK-spilleren allerede fredag morgen, så ta oss gjerne til frokosten. God kveld videre. Vi ses! Takk for i dag.